It's not going to take one. Neither. En kilo fisk, en tau til hver. Mandel, potet, da skal det være. Til gulrøtter, flatbrød og masse smør. En kokk får et kick hvis han kan nå tørr. La være å bli til fisk. Det er mektig mat som orker fisk. Du skal få nysalte huer når dagen er grå. Det nysalte huer du beste du kan få. Fisk tatt på slik, ikke på garn. Det vet den som urerfaren. To døgn i laken så han. Nei, du må plassere på pigga!